årets mål i Eliteserien. Ja, ganske greit det. Og mange andre fine kandidater. Takk, takk for at du stemte på meg, det setter jeg pris på. Våkne på tvil. Hæ? Ja, vi måler. Er du klar for å krige, eller? Ja, vi skal krige. Hva synes du om matta? Nei, det ser greit da. Det er dårlig. Dårlig? Ja, alt for varmt. Ja, det er litt varmt, ja.